Kjell Bjørn, du har lang erfaring med å være på sosiale medier. Har du noen tips når det gjelder hvordan man skal opptre? Altså rett og slett skikk og bruk for sosiale medier. Ja, med presserom på Twitter så har jeg prøvd og jeg har feilet, og jeg har forhåpentligvis lært litt etter hvert. De tommeltottreglene som jeg har skaffet meg erfaring rundt, det er at det er viktig å være bevisst på hvem som er avsenderen. Det er ikke du som person, men det er Statens vegvesen som etat. Punkt 2. Sosiale medier innbyr i stor grad til en uformell tone. Dette er også et sted hvor man kan feile en del. Det er viktig å fintune språket. Det er viktig å finne riktig nivå på meldingene som man sender ut, slik at dette ikke kan oppleves som støtende, kverulerende eller hoverende. Der har jeg feilet noen ganger. Det tredje er at når du kommenterer aktuelle saker, så er det veldig viktig at den informasjonen du sender ut er 100% riktig. Ofte så ønsker man å være raskt ute, noe som er litt særpreget på for eksempel Twitter, og da kan det faktisk gå av til litt for kjapt. Det fjerde biten igjen er jo at når du først har trodd litt feil, og rett og slett retter opp, gå ut med korrekt fakta, framstå som litt ydmyk, litt imøtekommende, da blir det lettere å like Statens vegvesen enn at man er ute med høy kølle og er skråsikker og er ganske bombastisk. De to-tre gangene jeg har feilet og hatt ordentlig mageplask, så har det vært fordi at jeg har stort sett gått ut for hardt, brukt for krasse ord, og kanskje også vært for uformell i forma, og har da fått reaksjoner på det, fordi at man har da sett på dette som Statens vegvesen som avsender.